takk. Hjertelig velkommen. Jeg vet at det er noen av dere som er bekymret for at sommeren er over. Men ta det med ro. Vi har varme til dere til langt ut på vinteren. Her er de to første gjestene våre. Mine damer, mine herrer, Kristine Gudbrandsen, Gaute Ormåsen. Og det neste laget kommer her. Ta imot Siri Stranger, Kristian Ingebrigtsen. Og en stadig barskere Gisle Børge Styve. Som våkna med skjeggpryd. Ja, våkna i dag, og så bare masse skjegg. Ja. Går det vekk? Ja. Ja, det går vekk. Med tid og stund. Ja, ja. For så. Ellers blir det grått. Ja. Veldig hyggelig å ha deg her, Gaute. Ja, hyggelig å være her. Et av våre store idol. Vi sier ikke mer. Brumunddals store sønn. Ja, det er et fint navn, det. Ja. Kan du din Prøysen? Ja, noe av det. Ja, bra. Kanskje vi tester deg? Nei, skal jeg ikke. Ja, helst ikke. Du har jo opplevd fantastisk suksess. 30 000 solgte av din første plate. Ja. Pytt, pytt. Nei, jeg er kjempefornøyd. Ja, det er det. Nye planer? Ja, altså, jeg driver og jobber i studio nå mot ny plate, selvfølgelig. Ikke noe hastverk? Nei, jeg har ikke noe hastverk, men jeg håper jo på at den skal komme før eller senere. Gjerne før. Ja. Du, en av låtene på første plata di, er litt spesiell. Den har du fått av en... Ja, min gode venn på andre siden her. Eller fiend i dag, men... Vi skal se hvor gode venner dere er etterpå, ja. Ja. Kristian? Ja. Kristine, du har også solgt masse plater til gull. Ja. Av din debut-LP, som heter... Surfing in the Air. Yes, Surfing in the Air. Og nye planer er på gang for deg også? Ja, vi er i studio og jobber nå mot nye plater. Ja. Og så har du vært med i Grand Prix. Ja, finsk Grand Prix. Ja, i finsk Grand Prix, og ikke i konkurransen. Nei, som pauseinnslag. Nei. Sånn som Riverdance og sånn liksom. Veldig bra. Nagel, ja. Jeg har en dårlig nyhet til deg. Har du det? Du har satt deg mellom to eminente pianister. Ikke så god som deg. Åh, flattering. Ja. Det skal godt gjøres da. Men det er sant, Siri, du spilte piano. Ja. Utdannet, eller er det? Spilt siden jeg var 7. Ja, det er ikke lenge siden. Nei. Kjennes lenge inn for meg. Du har en eventyrhistorie bak deg. Du samarbeider nå med en av verdens store pop-ikoner, Wyclef Jean. Ja. Hvordan kom det seg til? Jeg hadde dratt til New York for å se om jeg kunne få til noe musikk der. Og så så jeg at det var en gratis konsert med Wyclef Jean. I regi av CBS, tror jeg det var. Og så kom jeg i kontakt med noen i bandet hans og ble invitert i studio. Og da satt jeg med ned og spilte en del sanger. Så vi spilte inn en sang første dagen jeg var der, faktisk. Som jeg hadde skrevet da. Og han bare yes. Ja. Det var ikke han som var der da, men han fikk høre dette noen dager senere, to dager senere, og da var det yes. Da var det yes. Hvordan er han? Han er sjef. Det høres ikke bra ut. Nei, han er snill. Han er kul, kul fyr. Han har beina ganske godt plantet på jorden. Det har Kristian nå, tror jeg. På tross av at du har solgt til platen av din første plate her i Norge, din soloplate. Ja. Veldig bra gjort. Jeg er veldig stolt av å ha da endelig... Ja, veldig bra. Veldig stolt av også å ha da endelig en gjest i studio som har tronet på toppen av de engelske listene. Det er konge. A1. Veldig bra. Men det er solo for alle penger nå. Nå er det solo, og... Ja, det første plata skal jeg til å slippe litt internasjonalt nå i høst. Okay. Og så jobber jeg samtidig hjemme i studiet mitt i London med ny plate. Men hjemme er London det nå? Ja, det blir rart. Jeg sier alltid, nå skal jeg hjem til Norge når jeg er i England, så nå skal jeg hjem til London. Jeg blir forvirret selv her. Det blir vel litt hjem begge steder. Nå har jeg bodd i England i 7 år, så
blir det litt sånn. Det er der man holder til. Er dere klare til Bit for bit? Vi er veldig klare. Alle sammen? Ja. Publikum, er dere klare? Er dere klare? Her er bandet og Trond Lien! Jeg datt ned på riktig tidspunkt omtrent. Siri, vil du begynne? Vi har som alltid 6 ord her, skjult bak der. 2 er røde. Gjelder om å treffe de blå og så synge der. Mm. Ja. Jeg plukker ut. 4. 4. What? What? Har vi noe på what? Kan du det? Ja, men den kan vi prøve. Prøv den. If God had a name, what would it be, and would you call it to his face? If you were faced with him in all his glory, what would you ask if you had just one question? And yeah, yeah, God is good. Yeah, yeah, God is great. Yeah, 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 yeah. What if God was one of us? Just as strong like one of us. Oh, just a stranger on the bus. Bra, Siri! Kristian? Vær tøff. Vi går oppover 5, tenker jeg. 5. Hi. Hi. Nå på hi. Isn't she lovely? Isn't he? Nei. Det er feil. He does, Arthur, he does what he pleases. Kan det Arthur's name? Ja. Arthur. Det andre, skal vi se. Once in your life you find her, someone who turns your heart around, and next thing you know you're closing down the town. Wake up and she's still with you, even though you left her way across town. You're wondering to yourself, hey, what have I found? If you get caught between the moon and New York City, I know it's crazy, but it's true. When you get caught between the moon and New York City, the best that you can do, the best that you can do is fall in love. Jeg tror ikke Lina kom før nå dette verset. Arthur, he does as he pleases. Ja. Du skriver ikke teksten der. Living his life one day at the time. Hjelp meg nå som kan. Hey. When you get caught between the moon and New York City, I know it's crazy. That you can do, the best that you can do is fall in love. Kristian Ingebrigtsen! Takk skal du ha! Yes! Ja, takk. Vi fortsetter! Du eller jeg? Din tur. Tre. Tre! Oi! Nei, for
få lov litt dumme. Jeg er en gjest, da. Ja. Vær så god. Ja, takk. Nå er det deres tur. Seks. Do what he please. Går kanskje han å løse den nå? Ja. Skal vi se. Hæ? Do what he please, come together. Right up he come, moving up slowly. He got juju eyeball. He's one holy roller. He's got hair down to his knees. Got to be a joker. He just do what he please. Gaute skåret første poeng, og bonus. Spørsmålet er, hvem synger Come Undone? Robbie Williams, sikker, for eksempel. Sikker, sikker. Ja. Bra. Skrevet av? Det er vel skrevet faktisk av Per Christian Ottestad. Ja, nordmann, det er bra. Det er kanon. Yes. Et vandrende leksikon, ja. Du er et vandrende leksikon, ja. Nagel. Hæ? Skal du få være med? Tusen takk. Tre. Tre. Ja! Da er det dere. Ja. Seks. Seks. Hermegås. Nei. Hard. Vi gikk. Da må jeg... Til far. Så hadde dette en slags titel? Langsomt. Langsomt fra deg. Ja. Åh! Ja. Vi skal østover. Ja. Kristine Gudbrandsen!
Bravo! Gisle Berge Styve, du skal få velge. Takk! Fire. Fire. Du. Å, våkne. Vi må tenke høyt. Jeg hører ingenting av det. Burde være mange sanger på du, men... Ja, og salmer, da. En makt. Kan du den? Jo, jeg kan den. Du kan den? Ja. Hva er det du kan, Gaute? Det er makt i de foldede hender. I seg selv er de svake og små. Men mot all maktens Gud, du dem vender. Himmelens bønnesvar klart du skal få. Det er svar underveis, engler kommer med bud. Om det drøyer dog fram, det skal nå. For det lovet jo løftenes trofaste Gud. Kall på meg, og du hjelpen skal få. Bravo! Ja, det var veldig fint. Tusen takk. Og brutalt å gå videre. Men det er nødvendig. Skal jeg få høre? Kristine, kom igjen. To. Ja, men Siri og Kristian, da er det ikke flere rød. Så nå kan dere puste letta ut og åpne en hvilken som helst luke. Du får åpne. Skal jeg åpne? En. Jeg er spent på hvem det er som forteller, og det er rykte. Den kan også ha jeg en sang på. Den, ja, du skal... Du kan kanskje... Oi! Ja, du har løst den nå, ja. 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 Rykte forteller at du elsker deg. Rykte forteller at du elsker meg. Oi! En venn har hørt det fra sin bror. Det ligger nær å anta det var det som sendte kort fra Gud vet hvor. Nå vet jeg at du vokter mine steg. Få se om du har satt spor. Men jeg blir ikke varm av solstråler som falt i fjor. Det var faktisk den andre sangen om å ta farvel på veldig kort tid. Dette var fryktelig trist dette var da. Jan Eggum Rykte forteller. En annen Eggum-klassiker er på han igjen. Og programleder var... Programledere var... Nå er det på han igjen. Ja, programledere. Er det, var det en TV-serie? Ja. Et show, mener jeg. Stikkord. The Beauty and the Beast. Åh, oh, tilgi meg. Ivar Dyrhaug og... Dan Børge! Ja, nærliggende å tro det! Ja, det er... Vent litt, da. Kristine vet det. Til, da. Jeg har ikke sett på TV i Norge på... Jeg har ikke sett det der, altså. Nei. Nei, få høre med Kristine. Ja, vi hører med Kristine. Tannebjørn. Og The Beauty... Er det beauty? Nei, det er... Ja, ja. En kvinne. Hilde Hummelvold, det er riktig. Det får dere poeng for. Stillingen er 1-3.
Vi har kommet fram til vår skriveoppgave. Her skal dere skrive ned 5 titler som kommer i rask rekkefølge i en medley. For å gjøre det litt vanskelig for dere, så har vi i høst gjort det sånn at vi har forandret musikkformen fra den opprinnelige. Nå har vi tatt for oss Paul Simon, og så har vi tenkt at han aldri møtte Art Garfunkel, men i stedet for ble medlem av Deep Purple. Hvordan vil det da høres ut? 5 låter, vær så god. Mange vil nok mene, og jeg er en av dem, at vi får være glad for at det ikke ble sånn. At han ble med i Deep Purple. Men, fint spill. Skal vi se hva dere har fått til da? Ikke mye. Jo, så der kom det faktisk noen, og det var da veldig så smått dere skrev. Ok, første har ikke Siri og Christian, så da går vi hit, og dere har... Homeward Bound? Ja, Homeward Bound, det er helt riktig. Du sa det, det skal du få for Kristina. Altså, man skal på vei, man har retning hjemme. Homeward Bound. Ja. Så hadde dere... 50... Ways? 50 ways you leave your love you live alone. Love your liver, leave your lover. Så er riktig? Ja. Og så, Kristian, hadde dere... Vi hadde da Still Crazy After All These Years, vet ikke om det er riktig. Det er også riktig. Den hadde ikke dere. Ingen hadde den fjerde som faktisk var den store, store, store. Tror du den? Hæ? All your dreams are on the way. Bridge over Troubled Water. John Lord. Ja, ja. Og så den siste. Mrs. Robinson. Og den hadde begge lag. Dermed så får dere her 3 poeng. Suser opp i 4. Hjelper ikke helt fordi dere får også 3 poeng og er i 6. 4-6! Og siden dere ligger litt sånn bak, så skal dere få lov til å... Får jeg lov? Du? Ja vel, du pleier nå å ta rødt da, men... To! Inn. Har vi noe på inn? Inn. Her tenkes det. Her tenkes det. Ja, jeg har noe. Hva har vi? Det er det omgjør å spre igjen. Skal jeg si hva jeg har, eller skal jeg bare overraske Dralle? Nei, jeg tror ikke du skal overraske han i hvert fall. Jeg tenkte jeg kunne ta han jeg. Nei da. Ja, hvis du vil. Nei, jeg... Stopp. Først er det farvel, og så er det stopp. I originalen vårt. Destruktivt. Sam Brown. All that I have is all that you give me. Never worry that I've come to depend on you. I gave you all the love I had in me, and now I found you lied, and I can't believe it's true. Wrapped in her arms, I see you across the street. I can't help to wonder if she knows what's going on. Oh, you talk of love, but you don't know how it feels. When you realize that you're not the only one. Oh, you better stop.
Jeg hadde i hvert fall stoppet, for å si det sånn. Men Christian Lars Ekstad. Kom igjen. Tre. Tre. V. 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 Det er jo nesten hva du vil, det. Chain is gonna break. The chain? Kan du den, eller? Jeg tror den passer bedre for kvinnestemmen. Jeg er kjedelig, men jeg må ta en til. Kan du finne på noe? Ah, kan vi ta den sammen, eller? Ja, kanskje dere kan den sammen? Kan vi sammen? En duett til en kjærlighetsduett, da. Ja! Ja! Du velger det. Ta en jeg kan, da. Endless love? Nei. Jo. Ja. Den kan jeg prøve. Nei, den? Kan jeg det? Kan jeg den? Er det i den, da? Nei, jeg vet da. Søren, han sier vi kunne synge. Det skal jeg fortelle deg etterpå. Okay. Det kan hende vi mister poeng på dette her, altså. Nei, ikke poeng, men at det går over til dem. Men det er jo masse... Ja. Ja, ja. Hvilken sånn er det for det? Se. Endless love. Hvordan gikk den introen, tror du det? I det tempoet her? Tempoet her, tror du? Ja. Du begynner da. My love, there's only you in my life, the only thing that's right. My first love, you're every breath that I take, you're every step I make, and I want to share all kjempevakkert! Veldig bra! Og Christian, du hadde helt rett. Det er ikke noen «the» i denne sangen. Men! Det er en «the». «The»! «The only». Korrekt uttale. Ja, det må vi ha. Kjempebra! Nå har dere en tredjedel sjanse på å overleve. Ja. Mm. Det er kanskje ikke så bra. Den tar du. Sjef, kan jeg få gjette på hele sangen? Nei, du kan få åpne en luke. Jeg bare tror at, det er en nummer femmer. Ja, ja, det var det jeg trodde. Men det er en til. Den tar de nå. Ja, da kan dere få 50% sjansen. Fire. Fire! Åh! Yes! Det var ikke den du trodde på, Siri. Nei. Det er mange med Inde der. Ja, Inde. Men det er ikke så mange med Inde Purple Rain. Det kan jeg egentlig ikke gjøre. Det er nok selvast verdens beste låt, Purple Rain. Ja. Ja, nei, det er ikke nok å kunne... I'm meant to cause you any sorrow. Ja, Siri, kom igjen. I'm never meant to cause you any pain. No, no. I only want it one time to see you laughing. I only want to see you laughing in that purple rain. Purple rain, purple rain. Purple rain, purple rain. Oh yeah. Purple rain, purple rain.
Et vellykket ran! Vi gir poenget til dem. Det var de som kunne. Selv om dere gjettet han. Så skal... Ja. Den som kan det få lov til å rope nå, gi ikke den bonuspørsmålet, gi det ut. Den som kan svare først, roper det først. Oi. Dette var Prince Purple Rain. Prince er en rar fyr da. Han ble jo slave og mann uten, jeg håper å si ansikt, men uten navn. Altså han hadde et tegn, og så var han The Artist Formerly Known as Prince. Men så kom han tilbake, gitt. Heldigvis igjen i år som Prince. Med albumet... Musicology! Å, det kan være! Da er det likt! Og da skal dere få lov til å fortsette. Tre. Tre. Å, det er et nøkkelord. Grina. Gisle Børge, ja. Du som er litt god på sånn vestland. Altså, ja. Jeg vil grina med deg. For eksempel. Ja. Jeg ser. Ja, kan du den? Okay. Ja. Skrives det sånn, altså? Er du flink til det? Jeg ser at du trøv. Jeg ser at du trøv. Er det pastornart? Ja, vi prøver. Jeg ser at du trøv, men jeg kan ikke gå alle skritt. Kristine, takk Bjørn Eidsvåg. Og apropos grina. En norsk gruppe hadde en hit med Crying in the Rain. Norsk band på A. Ja, aha! Ja, aha! Stillingen er 6-8! Vi er kommet til refrengoppgaven, hvor det er mulig å få 4 poeng. Hvis dere kjenner igjen refrenget på første instrument som dere velger nå. Kristian Tyri. Ja, hva har du lyst til å velge? To. To. Der kommer Erik på bassen. Og jeg forteller dere at vi skal til England tidlig på 80-tallet. Variert og nyansert. Nei? England. England, ja. Du vet det, vet du. Men vi har ikke lov. Han får ikke lov til å delta akkurat her. Jeg tror vi må ha en til, altså. Ta en til. En. En. Da kommer lille vakre Lien. Bra bolt. Jeg er flink til å velge, sånn. Tynne Lien var det. Med eller tangenter på samme låta. Jeg forteller dere at artisten, som faktisk alle store popartister, var liten i høyde, men en stor låtskriver. Mm.
Ja, da tar vi en til. Kom igjen. Fire. Fire. Det blir gitar. Hva er en riddle? Gåte. Dette er ikke en gåte. Er det Duran Duran? Nei, sånn. Det er heller ikke en gåte. Det er heller ikke en riddle. Det, riddle. Det var jo Nick Kershaw, ja. Og hva er det da, da? Ja, ja. Jeg bare husker hva det er. Jeg vet. Down on me. Nick Kershaw, han gjør en riddle. Kom igjen. To, tre. Nick Kershaw. Masse fine låter fra Nick Kershaw. Dette var en av dem. I won't let the sun go down on me. Og heller ikke på deg, Gisle Børge, eller laget ditt. Hva skal vi ha nå, Gaute? Ja. Nå tar vi to på trass. To på... Ja. Og da blir det fløyte. Det er ikke sikkert nå at det er en fløyte på innspillingen på dette refrenget, men hun spiller en stemme på fløyta si, som er fra det refrenget. Og det refrenget var massivt kjent og kom i USA i 1980. Det er så fint med akkurat disse oppgavene. Ja. Stor applaus. Akkurat disse oppgavene her så får altså da ikke pianistene lov til å delta. Og det som er så fint da, det er at da sitter de og later som de vet at de har ikke peil. Og de er helt... Ja, skal vi åpne den? Du var så vidt født, vet du. Ja. Det er urettferdig. Ja, nei, men altså, du har nok hørt den. Jeg var ikke født heller. Du var ikke født, nei? Nei, det ser jeg. Jeg var født da. Du var født, Gisle Berg. Vi tar en rute til, vi. Ja. Tre. Tre. Da har vi gitar, og det er et sentralt instrument i dette refrenget, og for denne artisten, en av skuespillerne i The Sopranos er med i bandet. Spiller hun melodistemmen? Nei. Nei, hun gjør ikke det. Nei. Spiller du ikke av oss denne her i stedet? Det var så vanskelig. Ja, denne var mye enklere enn den. For med en gang skyld så kan jeg den liksom, og da får ikke vi. Den er egentlig kjempeenkel. Veldig enkel også. Kristian, du har skjønt det? Jeg har skjønt det. Jo, men altså, nå er det sånn at Kristian har skjønt det, og da må du si noe hvis ikke så lar han stoppe dere. Kom igjen. Kan vi ikke få et instrument til da? Nei, fordi han har skjønt det, så han får i hvert fall lov til å prøve å stoppe dere. Ja. Nei, men jeg mener at det fløytetemaet skal spilles på piano, skjønner du? Og skal det gå noe sånt som... We went down to the river. Yeah. And into the river we dived. Det var Bruce Springsteen, hvis noen skulle være i tvil. The River. De stoppa dere. Dermed så er stillingen fremdeles 8-8! Dere får lov, siden dere ble så brutalt stoppet i sted. Tre. Way! Way. My way. Ja, kanskje det er rett og slett.
kanskje rett og slett. Er ikke My Way forbudt da? Nei, Nagel! Nei. Nei, den har aldri vært forbudt. Nå skal du høre. Er det ikke det, nei? Nei, nei, okay. Nei, nei. Kan jeg passe? Ja. Oh, vær så god. And now the end is near, and so I face the final curtain. My friend, I say it clear, I state my case, of which I'm certain. I lived a life that's full, I traveled each and every highway, and more, much more than this, I did it my way. Yes, there were times, I'm sure you knew, when I bit off more than I could chew, but through it all, when there was doubt, Gaute er da beviset på at alle regler har et unntak. Jeg sa at alle store popstjerner er små. Men ikke Gaute! Bra! Veldig bra. Fikk vi endelig denne nagelen. Det var deilig. Ja, for det, nå er det 5,5 år siden sist. Ja, fantastisk. Du er flink til, Kristine, til å velge. Mer? Ja, skal vi ta turen ned? Det var to. To! Oi, nå er det bare blått igjen. Ja. Blått i blått. Bare velg. Burde det være noe sånn som I'm halfway there? Noe sånt, men... Ja, men da åpner du for å sjekke det. Fire. Fire. Fire? Jeg har prøvd det. Ja, men det er flott. Halfway there, hva kan det være for noe? Det er engelsk. Er det noen sang på det? Eller? Det er engelsk. Eller? Å, oh, jeg kan! Jeg... Oh. We're halfway there. Oh. Living on yeah. Tommy used to work on the docks. Union's been on strike. He's down on his luck. It's tough. Oh, so tough. Gino works the diner all day. John Bon Jovi! Eller Christian Ingebrigtsen. Glimrende. Halfway there. Da kommer det i 18 da, til slutt. Altså Bon Jovi ble ledet av, er ledet av John Bon Jovi, som også er en glimrende skuespiller, blant annet da har vi kjenner igjen fra Young Guns. Filmen
som får en gammel mann til å tenke på The Young Ones. Den største hiten til Cliff Richard and the Shadows. Gitaristen der, Hank Marvin, ble skoledannende for sin bruk av vibrasjonsarmen, vibarmen på Fender Stratocaster, et instrument som også Jimi Hendrix brukte. Visste dere forresten at Jimi Hendrix tidlig i sin karriere spilte sammen med Little Richard? Ikke å forveksle med Little Steven Van Sant, som var han jeg nevnte i sted, som først spilte med Bruce Springsteen og nå er kjent i Sopranos. Nå prøver du bare å forvirre oss her, tror jeg. Sopranos. Sopran er et nøkkelord her. Vår mest berømte sopran i Norge, Kirsten Flagstad, var nemlig fra Hamar. Men hvem er på Hamar med slakt? Hvem er på Hamar med slakt? Med slakt? Mens, ja, mens... hvem? Mens... Du klarte å forvirre meg, altså. Du som er fra Gjøvik. Ja, Prøysen-sang, da. Ja, det, ja, det er Prøysen. Det er Prøysen-testen. Men far, hva var han? Nei, far, nei. Hvem var det? Lars! Ja, han, Lars! Poeng! Poeng, og det er så jevnt! Det er så jevnt! Og ikke bare det, dere skal få lov til å fortsette. Nei, da... tar vi nummer én, da, siden vi sikkert blir nummer én i dag. Hvis dere ikke blir nummer én, så blir dere en god nummer to. Og det er god trøst. Vær så god. Hva sier du? Jeg føler for to. Er. Nå er. Ta en kort liten sang der, da. Er. Er noe kan med er? Jeg kan en sang på er. Du kan godt synge en til. Ja, ja. Kom igjen, du skal få den. Kan du en av min fars gamle slegers, eller? Ja! Bare du. Og ikke langt hår. Som egentlig only you. Som egentlig only you, helt ja. Riktig. Prøv her med. Bare du er den jeg lever for. Er den jeg kjemper for. Du er den som jeg har kjær. Du er meg alltid nær. Den eneste for meg, det er bare du. Bare er den jeg drømmer om. Bare du er den jeg bryr meg om. Og jeg ser igjen på fremtiden med glede i mitt sinn. For jeg bare du. Og vink igjen. Hei, pappa. Hei, pappa. Er det ikke flink? Var det ikke fint? Jeg er redd pappa synger litt bedre enn meg. Nei da. Veldig bra. Veldig bra. Bare du. Bare du, Nagel. Ja, tusen takk. Skal få lov til å velge. Skal jeg? Vi er klare for rødt der, jeg vet du. Nei! Fire? Fire! Det er vamp, er det ikke det? Klin til! Kom igjen! Kom igjen! Er du rett på refrenget da? Nå er det... Vær så god. Nå er det sent! Nå er det tidlig! Se månemannen dukker djupt og stilig! Nå er det sent, nå er det tidlig. Se månemannen bukke djupt og stilig. Stilig!
Veldig bra. Vanskelig bonusspørsmål nå. Dette var Vamp. Nå er det sent, nå er det tidlig. Månemannen heter låta. Vanskelig bonusspørsmål. Apropos det med tidlig. Hva gjør mannen på lokomotivet nede på stasjonen tidlig en morgen? Hæ? Hæ? Hva gjør mannen på lokomotivet nede på stasjonen tidlig en morgen? Tut, tut, tut. Hva gjør han, Nagel? Han sveiver på et håndtak. Ja, det er riktig! Ti, ti! Vi liker det jevnt, men begge lagene vil gjerne vinne. Og da er det om å gjøre å vise at dere har raske bein, raske hjerner. Kjenner igjen låtene etter hvert som de triller ut her. Og synger på riktig sted etter at introen er ferdig. Her er første låt. Ja. Riktig sted. Riktig sted. Put on my blue sweet shoes and I born in the plane. Oh, yeah. Touchdown in the land of the Delta Blues, in the middle of the pouring rain. Double juicy handy, won't you look down over me? Yeah, I got a first class ticket, but I'm as blue as a boy can be. And I'm walking in Memphis, walking with my feet in it up the hill. I'm walking in Memphis, walking in Memphis. Do I really feel the way I feel? Opp i ledelsen, Mark Kons Walking in Memphis. Låt nummer to er slik. And there's a road from Vegas to nowhere, someplace better than Vegas. A coffee machine that needs some fixing, a little cafe just around the bend. I am calling you. I know you hear me. I am calling you. Siri, nydelig. Tusen takk. Siri, du behøver ikke rope. Du trenger bare knipse og si hei. Det holder for meg. Veldig flott. Takk. Tredje låta er sånn. Under a lover's sky, gonna be with you, and always gonna be around. If you think that you will fall, well, just wait until, till the sun goes down. Underneath the starlight, starlight, there's a magical feeling so right. Feel it still. Ja, ja, hvordan skal dette gå? En låt igjen. Christian, Siri, bære eller briste?
Dere kan ta den nå. Siste låt er sånn. Jeg tror jeg kan. Well, my friends, the time has come. Lift the roof and have some fun. Throw away all the work to be done. Let the music play on, play on, play on. Everybody sing, everybody dance. No, no, and wild romance. We're going to fiesta, caramba, fiesta forever. Come on and sing along. We're going to party, caramba, fiesta forever. Come on and sing along. All night long, all night, all night, all night long, all night, all night, all night, all night long, all night, all night, all night long, all night, all night long, all night, all night, all night long, all night. Du fikk et sånt flott resultat. 14, hva står det her? 14. Fy, flytt deg da! 14! Ja! Det var godt! Takk for i dag! Vi kommer tilbake. I mellomtiden kos dere med våre internetsider på www.nrk.no. Ha det bra! 1, 2, 3! Sång og musikk skal med over til nyheter ispedd en god del humor. Anne-Kat, Jon og Knut sitt klare straks. Det kostar 7. Ja, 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 7.